Har du også en sånn koleus som vokser og trives hjemme hos deg? Superfine planter. Og så tenker du plutselig, yes, den har fått en blomst. Men nei, den skal du faktisk kvitte deg med. Grunnen er at blomster er noen skikkelige energityver. Og på koleusen så er det jo egentlig bladene som skal være de fineste. Så ved å klippe vekk blomsten, så gir du mer energi til resten av planten, slik at den vokser seg stor og fin og sterk. Så selv om du nå sitter igjen med en blomst mindre, så har du en koleus som forhåpentligvis nå vil skyte sideskudd og vokse seg enda tettere og flottere. Har du lyst på flere koleustips, for eksempel hvordan du tar en stikling? Gi meg beskjed i kommentarfeltet.